Sju stilte spørsmål stillingen 6-3 i Tommy sin favør. Det betyr det, Jan Rudi, at du må svare riktig på alle neste spørsmålene, og Tommy må svare feil på alle. Yes. Svarer du feil på ett til, Jan Rudi, så seieren Tommys. Svarer Tommy rett på et spørsmål til, så du sikret seier, Tommy. Det høres fint ut. Spørsmål 8. Dere har hatt mange lange og ofte tunge arbeidsdager i uken som har gått. Å få i seg nok mat er avgjørende for å holde oppe energinivå og humør. Hvilke av disse råvarene har høyest energinivå per 100 gram? A. Melk. B. Egg. C. Indrefilet av svinekjøtt. Jan Rudi, hva har du svart? Jeg har svart B. Egg. Det er helt korrekt. Hvis Tommy svarer riktig nå, så har han likevel vunnet farmen. Tommy, hva har du svart? Jeg svarte B. Gratulerer, Tommy! Du vinner av farmen! Da var det Bergensbanen igjen! Ta imot vinneren! Han helt stumt. Oi, oi, oi. Tommy, du skal få en nøkkel til en bil. Vær så god. Du vet, jeg vet ikke hvordan han bruker sånt. Ja. Det er ikke vei der jeg bor. Og så får du symbolet på hytta du nå eier av. Vær så god. Vær så god, ta